Da prøver vi på nytt igjen her. Om det ikke funker, så har jeg en koselig stund med meg selv. Og hvis det noen som har lyst til å følge med, så det bare hyggelig. Men da fortsetter vi her. Da skal vi da ha en oppover der. Så ett vindu. Og så tar vi to oppover der nå. Sånn, så tar vi den der. Jeg tror ikke jeg får det helt likt sånn som det på det bildet der. Men vi tar også bare jobber oss rom for rom her. Jeg litt usikker på hva slags stil jeg skal ha på huset her. Om vi skal ha det moderne eller klassisk eller... Og så jeg åpen for å prøve noe litt nytt I dag, egentlig. Så, yes. Jeg skal bare sette på sånn at jeg ser hva dere eventuelt skriver her. Fordi det litt greit at jeg følger med på det. Jeg tror kanskje at det huset her nok best som klassisk. Så tar vi inn den. Ja, og så tar vi inn et vindu her nå. Jeg tror ikke vi skal ha det så høyt som den der. Jeg tror vi bare tar vanlig høyde. Ser ikke det greit ut her? Jo, gjør det. Hallo alle sammen, det hyggelig å høre fra dere. Veldig, veldig hyggelig. Det veldig hyggelig at dere har lyst til å være med meg på en lørdag. At det ikke bare jeg som har litt lite å finne på I dag. Magge, hallo! Hallo, hallo! Og det hyggelig at du også med her, Emilie. Det veldig hyggelig. Jeg må bare få sette det her bildet mitt igjen, sånn at jeg ser hva jeg skal gjøre videre. Altså, som jeg sa I stad, før jeg... Jeg beklager at det ble mye rot her, men... Som jeg sa I sted, så det da en tweet fra Springs, hva det heter igjen da? Spring Sims sin tweet, som jeg tenkte jeg skulle prøve å bygge I dag. Det kommer en speedbill av den her med Blubberway på, ja, til uka en gang, jeg husker ikke helt hva du sa. Så den synes jeg dere skal se på. Det litt morsomt å se hvordan andre gjør det her. Jeg gleder meg I hvert fall veldig til å se hennes versjon. Så jeg håper at dere også ser på den. Men vi skal prøve å få inn en sånn der garderobe her, og det litt spent på hvordan man skal gjøre, for det skal være en sånn skrådør, og jeg litt usikker på om jeg får til den akkurat der. Kan vi ta den opp der, eventuelt? Og så tar vi den der, og så tenker jeg at vi tar en sånn dobbelt der. Så en, og så tar vi den ned der. Og så skal den være ned dit. Nå tror jeg har to musikker samtidig her, og det var litt slitsomt å sitte og høre på. Det var litt rotete musikk. Ja. Altså jeg får bare prøve å koble det, for vanligvis så sitter jeg og hører på Spotify, men jeg tør ikke å gjøre det nå siden jeg har livestream. Fordi jeg har ikke lyst til å få copyright strike, så da har vi bare på vanlig byggmusikk. Så det får bare bli sånn som det blir. Den skal da være der, og den tar vi da... Jeg tror vi tar den på tre. Så tar vi den opp der. Tar vi da den der. Det definitivt to låter som driver og durer gjennom her nå. Det egentlig sjukt irriterende å sitte og høre på, men skal prøve å komme meg gjennom det. Hva som skal være I det rommet her, det jeg ikke helt sikker på, men det skal nok være, vi får nok til et eller annet smart nå der. Tar vi da den, det blir rar bygning altså. Jeg tror den her skal være litt større. Nei. Og til uka så blir det facecam, så det gleder jeg meg egentlig veldig til.
Det tror jeg skal egentlig bli veldig artig. Emilie, sorry for at jeg ikke har sett meldingen din før nå. Ja, jeg har veldig lyst til å ha flere livestreams. Og hyggelig at jeg er forbildet ditt. Det er veldig hyggelig å høre. Altså, det som har vært litt av problemet er at jeg har vært litt det har vært litt på komfortsone. Det her har vært veldig utenfor min komfortsone. Altså, jeg kjøpte jo kamera og alt det her, så det burde jo egentlig ikke vært noe problem sånn sett. Men det er jeg som har vært feig, rett og slett. Så i dag så har jeg spilt inn masse videoer som kommer med Facecam til uka. Så det er i hvert fall to stykker som jeg har spilt inn nå. Emilie, jeg bygger et hus fra Spring Sims sin tweet. Jeg er litt usikker på det designet her. Det er litt spacea floorplan. Men hyggelig at bygningen min inspirerer. Det er mulig at jeg bare kommer til å vrake alt det her og bare bygge mitt eget, fordi det er skråvegger, og det er så merkelig. Men nei, du vet hva? Vi trasher hele det her, og så nei. Vi tar noe nytt nå. Åh, kan jeg ikke få lov til å bare ta alt? Bulldoze. Yes. Da står jeg litt grann på sikkerhet. Kjær, hva skal vi bygge da istedenfor? Veldig interessant bygge. Det er 7 minutter inn i bilen, og vi er her fortsatt. Men jeg tror kanskje at jeg har en liten idé her nå. Så da tar vi bare og begynner på her nå. Da tenker jeg at vi tar inngangspartiet her, sånn som det var der. Nei, jeg tror kanskje at vi skal flytte den lite grann inn. Kan du flytte der? Der. Og så tar vi da den der. Tenker jeg at vi tar en inngangsdør som har tre der. Og så tar vi Nå bygger jeg etter eget hode her også. Så bygge mitt eget hus. Ja, vet du hva, det kan vi ta oss og gjøre, men da må vi over til submisjonen. Beklager til dere som ser på, nå blir det mye rot her. Altså, jeg hadde en idé før jeg starta, men mens jeg drev på, så fant jeg ut at det ikke fungerte så veldig bra. Det var veldig mørkt her, så får håpe at det ikke blir for mye gjenskinn. Men jeg begynte å få litt sånn småvondt i øyet, så det var kanskje greit å bare få på lyset her. Da hvor er det jeg skal gå inn da? Jeg må bare finne en leilighet. Den her er jo egentlig ganske lik. Kan vi ta kaste ut de som bor der? Hva gjorde jeg der nå? Vi skal ikke flytte det ut, men vi skal kaste dem ut. Kaste ut husene. Kaster vi ut dem, og så tar vi og bygger der. Da må jeg bare ta så trashe alt der, og så Jeg har egentlig tatt en utfordring her før. Det var egentlig veldig morsomt, så det skal bli morsomt å prøve en gang til. Tror at jeg bare bygde den for moro skyld, fordi jeg kjeder meg i kveld. Så jeg tror ikke at jeg har Jeg tror kanskje at jeg har bilder av det i Norske Simre, så Men jeg er ikke helt sikker, altså. Ikke ta det for helt god fisk. Og så bare tar vi og jevner den her. Sånn. Så det som er da, er jo at Hvordan skal vi få til det her? Altså, verandaen min, den blir jo da litt større enn det er her. Men jeg tror kanskje jeg tar noen sånne black spot her. Det her blir spennende. Indeed. Faktisk må jeg se ut her hvordan det ser ut. Jeg tenker at hvis vi tar det rundt her, så er det ikke så veldig langt unna. Der tror jeg kanskje ble litt for mye. Vi tar den der. Jeg tror jeg egentlig bare er nødt til å bare prøve meg fram her. Vi starter med soverommet vårt. Det er da borti her. Det passer egentlig ganske så perfekt med vinduet der. Takk for at du syns det er morsomt. Det er bra noen syns det.
Da tar vi den der. Skal bare få ned veggen litt, som jeg av en eller annen grunn ikke gjorde. Der. Soverommet tror jeg kanskje ble litt for lite når jeg ser det der nå. Ja. Jeg tror egentlig at jeg bare er nødt til å møblere det as we go, fordi det her er egentlig ganske vanskelig challenge, å sitte i Samishono og skal lage din egen leilighet. Fra leilighetene her, det er faktisk ikke så veldig enkelt, men skal vi prøve å få den så lik som mulig, da må vi ha den der i svart. Jeg bare sier fra med en eneste gang at mye i den leiligheten her, det er ikke mitt. Det er huseieren sitt. Får du opp de emojiene jeg bruker i chatten her? Det gjør jeg, fordi jeg sitter på telefon, så da får jeg alt sammen der. Dere må bare sende litt liv dere andre også, så det er veldig hyggelig å høre fra dere. Senga vår, det er jo en sånn der, altså sånn uten sånn der ramme øverst, altså dere ser liksom her, så har vi da uten den der, men altså den er super ukomfortabel, så jeg tror kanskje det bare funker å bruke den der. Og så setter vi den der. Da er det vel sånn cirka riktig, da var vi egentlig ganske så right on på starten, men jeg tror kanskje at vi er nødt til å ta den der, fordi Sims er ikke helt enig med virkeligheten, så ja. Og så har jeg da et sånt der fint sminkebord, hvor er det finner det igjen her da? Jeg bare tar og søker opp sminkebord. Sminkebord under speil er det, vet du. Da er vel den der mest lik. Hvor er det den står inne på der? For den står liksom sånn cirka der liksom, så kanskje det funker å ta inn veggen der allikevel. Vi prøver. Samboeren min, han er... Jeg ser faktisk hvor han er fra her. Jeg kan sitte og følge med, så det er sånn, hvis gutta da begynner å gjøre noe tull, så kan jeg bare, ei, jeg ser dere. Så han er ikke langt unna. Så han er ute med gutta i dag, så det betyr simpti på meg, og det er bare, å, det er så kul. Altså, i hele dag, så jeg har vært på jobb i dag, så som jeg sa da i retro lørdagen, så, jo, så skulle jeg da på jobb, Og nå spiser jeg helt. Nå var det litt mye som skjedde her akkurat nå. Unnskyld. Men jeg har i hvert fall tenkt på i hele dag at jeg skal samle meg mot til å gjøre det her. Det ble veldig sent, det vet jeg. Klokka er jo 11:30 allerede, og jeg begynte noe nettopp. Men det er bare, jeg måtte først få spilt inn noen episoder, for jeg har forhåndsinnspilt noen. Og så prøve å samle litt guts til å gjøre det her. Men, skal vi se om jeg finner noe lignende av den stolen jeg har, fordi jeg har en sånn der innmari fin stol for søsteren Grene. Den er skikkelig god å sitte i, faktisk. Tro det eller ei. Men den er i blå velur, så det er ikke akkurat så veldig lett å finne. Jeg jobber på Lindex, så det er en egentlig veldig artig jobb. Men... Det er også noen veldig artige kunder der, for å si det sånn. Jeg skal ikke nevne noen eksempler, fordi jeg kan go on forever når det kommer til det her. Det står vel det sånn cirka likt. Jeg skulle gjerne hatt masse shitload med klær som ligger der, fordi jeg er litt lat på det. Men, og så har vi et sånn der svært bilde der, men jeg tror kanskje at jeg bare skal ta... Så fikser det rommet her først, før jeg begynner med det. Så har vi en sånn der, og så er døra helt innerst. Det der tror jeg ble litt feil. Så opp, jeg så ikke at jeg hadde trykt inn den der, og så har vi den der. Det stemmer sånn cirka. Slik, og her så skal vi da ha, jeg tror vi bare er nødt til å fjerne de veggene her først, for jeg er nødt til å ha hyller inne der. Det er et eller annet rart her nå, fordi det skal da være fire ruter der, så jeg tror kanskje at vi er nødt til... Altså, det her blir merkelig... Det er på en måte ikke riktig med så stor plass imellom der, men det får bare bli sånn.
Der, og da er denne i hvert fall riktig. Og så setter vi da inn hyller og sånn her, overflater. Jeg håper dere hører meg greit, og at det ikke er mye bakgrunnsstøy og sånn. Vi tar de her. Oi, den skulle ikke der. Men da tar vi flytter den dit. Hvis blikket mitt viker ned dit, så er det på grunn av at skjermbeskytteren begynner. Så jeg må bare sånn at jeg ser hvis dere skriver noe til meg. Der. Det ser vel ganske så riktig ut. Det er noe på en måte. Den burde egentlig vært litt lenger ut, men ja, jeg håper dere andre gir litt liv fra dere. Jeg har veldig lyst til å vite hvem. Altså, jeg trenger ikke å vite, men det er veldig hyggelig å se hvem som ser på her nå. Jeg vet jo at Emilie er her. Det er veldig hyggelig. Men kurver og sånn, har vi det i det spillet her? Og når jeg sitter og bygger vanligvis, så går alt bare på autopilot. Men ikke nå. Av en eller annen grunn. Det er sikkert på grunn av at nå må jeg sitte og snakke og se der og det er veldig mye som skjer. Den var ikke noe kurve der, men jeg mener da at det skal være noe sånt noe her. Ikke komfort. Det må da være. Hei, Magge! Jeg ser på. Det er så bra. Veit noen av dere hvor jeg finner sånne kurver, eller? Altså, jeg kan jo bruke det her, men de ser dødsmongo ut. Ja, vi bare bruker de her inntil videre, og så åh, det ser jo så dust ut. Men bedre enn ikke noe. Jeg skjønner liksom ikke helt hvor de der kurvene skal være. Det skal da være noen kurver her. Hvilke kurver? Altså, kleskurver? Sånn klesskuffer? Nei, men vet du hva? Jeg må bare droppe litt det her akkurat nå. Jeg skal bare gå gjennom her for å se. Nei, det er nok ikke noen sånne kurver her. Det er sikkert bare jeg som har drømt det. Nei. Jeg har brukt det masse på badet. Har det vært noen oppdateringer nå i det siste, eller? Altså, jeg har nesten ikke spilt noe i det siste. Ikke skittentøysbaljer, men sånn som du liksom kan dytte klærne inn der. Men har det vært noen oppdatering i det siste? Fordi jeg har nesten ikke spilt det i det hele tatt på en ganske lang stund. Ja, men vi tar det seinere. Men da går vi på dekorasjoner, og så finner vi sånne klesting. Og jeg er så dårlig med ord. Skikkelig dårlig med ord. Og så tar vi da den der, og så tar vi den der. Og så tar vi de under der, som ikke går av en eller annen grunn. Men da tar vi bare og dytter den litt lenger opp. For da funker det. Tar vi den under der. Du har ikke spilt siden 6. juli selv. Jeg tror det er lenge siden jeg har spilt, så altså, jeg har bare mista helt gleden av å spille Sims plutselig. Jeg vet ikke hva som skjedde der. Men vet du hva jeg tenkte på at vi kan gjøre? Vi kan ta de her. Tar vi de nedover hele her. Sånn der. Og så bare legger vi inn noen klær her og der. Og så må jeg bare få den til å ligge på linje. Fordi jeg er litt for OCD-freak til å la det gå. Jeg må bare ta på move objects. Der er den på. Som dere sikkert har merka i Bilt, så er detaljer veldig viktig for meg. Og jeg vet egentlig ikke helt hvorfor det er sånn, men blitt sånn. De matcher ikke de her, men det var bedre enn svart og brunt. Og jeg er ganske sikker på at de hyllene våre er brune. Altså, det er så vanskelig når du skal sitte og ta det på husken. Sånn. Og da tar vi inn dekorasjoner og tar inn noen klær her. Jeg tar alltid feil sted når jeg skal begynne å finne det.
Perfeksjonist kan du veldig gjerne si at jeg er. Og så det feil å si at det OCD, fordi det du ikke. Det bare, var det sånn jeg kalte det? OCD-pi? Var vel noe sånt nå. Men, skal vi se. Opp. Jeg tror ikke jeg gidder å ta så veldig mye detaljer i det skapet her, fordi det er et skap, liksom. Men jeg har ikke dårlig tid i det hele tatt. Oi! Nei, det kan ikke være sånn. Funker det sånn da? Ja. That work. Så bare helt mongo ut, men ja. Nei, vet du hva? Jeg gidder ikke å sitte og fylle opp alle de der hyllene her. Så perfeksjonist er jeg ikke. Sånn, og så har jeg alltid oppe den her. Så den av en eller annen grunn. Og så, det er så snålt også. Jeg er så detaljorientert og perfeksjonist og alt sånt der, men rotet da likevel. Jeg er snålt sammensatt av en eller annen grunn. Jeg vet ikke hva som skjedde i livet mitt for at det ble sånn. Det er bra du ikke hadde giddet deg selv, for det tror jeg hadde stått lang tid, og det hadde jeg ikke giddet, rett og slett. Men de her er jo egentlig ganske riktige i forhold til de vi har. Der, og så tar vi den der her for å få den der skinnet. Det er jo også en av de her detaljene jeg driver og snakker om hele tiden. Og så har vi hvit, helt plain dør, så da tror jeg den her er best der. Og så har jeg noe sånn rot der, men det tror jeg tror ikke det er noen kurver her. Sånne der vanlige kurver, men det er bare de her, så det får bare bli. Da bare tar vi en plante der, for eksempel. Sånn. Det er egentlig ikke sånn det ser ut, men det ser sånn ut nå. Speilene er veldig fine, og jeg skulle ønske at de var i virkeligheten. De liker dem så godt. Og de er egentlig veldig like sånn som de speilene våre er unntatt den delen der. Så det er egentlig veldig perfect match. Men da er vi kommet til gulvet på soverommet, og vi har... herregud, jeg må sitte og se hva vi har. Er vi ganske riktig med det der, tror jeg. Sånn, og da tror jeg egentlig at vi bare gjør slik. For det er det samme gulvet inne der. Og så har vi selvfølgelig hvite vegger. Rent uttrykk, er ikke det kvittet? Jeg tror det. Sånn. Og så har vi sånn der mongo-stort bilde her, som er huseieren sitt. Det er da bildet av noe sånn her skog av en slag. Det tror jeg kanskje ikke at jeg finner her. Men jeg kan se om jeg finner noe lignende i hvert fall. Jeg bare setter den der imens. Nei. Det er... Oi, Gud. Men er det ikke noen sånne mindre versjoner av de bildene der? Ser, er det ikke det? Det er to random som jeg liker, men jeg hater det bildet, så... Altså, de er gigantiske! Altså, det er helt... Det er sånn, en hel vegg har bare... svært bilde. Det er helt sjukt. Og så den er liksom... Det er ikke så stor, men hvis vi sier så stor liksom, den er helt gigantisk. Jeg tror kanskje at vi bare kan ta den der, altså. Fordi den var jo egentlig ganske så grei, og så bare er jeg nødt til å flytte det her litt bakover, fordi den dekka der. Setter vi inn den der, og så skifter vi til en grønn den her. Ja. Close enough. Sånn.
Der, og så tar vi den inntil der. Den skal ikke så så inntil, men vi kan ta den. Der, ganske så riktig hvordan jeg har den der. Og så har jeg en sånn der roteskuff på siden av der. Blir jo kanskje ganske lik denne der. Sånn. Og så er det da å finne lamper og sånn. Egentlig så har vi en sånn bitte liten søyle her også, men det er ikke mulig å få halve ruter på søylen her, så den gidder jeg ikke å ta inn. Men lys. Jeg har en ny lampe nå, så jeg måtte bare tenke litt hvordan den ser ut. Jeg tror ikke jeg kommer til å finne noe likt som den, så da bare tar jeg en jeg liker. Jeg elsker den her. Og så har samboeren en annen lampe. Han har noen sånne wake-up-greier, og det var jo heller ikke noe likt, så da bare tar vi den der. Nå tror jeg jeg skal sette en lampe på gulvet her. Gjorde det ikke det? Jupp! Der er den borte. Og så skal vi ha en teppe, så er vi egentlig ferdig inn på soverommet her. Veldig kjedelig soverom, jeg vet. Men sånn er det når vi leier. Vi får liksom ikke gjort så veldig mye inne der. Finne noe sånn teppe som passer inn her. Der. Den var ganske så right on. Da er vi ferdig der. Jeg må bare ha en sånn rullegardin på der. Det er jeg ganske sikker på at det skal være her. Men så sitter jeg og drømmer meg bort iblant også, så det var det tydeligvis ikke. Men nå er det ikke noen... Jo, det var de her jeg tenkte på. Men de er jo ikke svart. Nei, men da får de bare bli hvit. Slik! Da er vi kommet til stua. Det er jo der jeg her sitter nå. Nå må jeg gå. Lyst til å spille kort med samboeren, og straks få strøm på telefonen. Hyggelig at du var med, Emilie, og hyggelig at du roser meg opp for at jeg tok meg mot dette der. Og jeg kommer nok til å gjøre det flere ganger, fordi det her gikk jo faktisk mye bedre enn jeg trodde du skulle gjøre. Jeg trodde jeg kunne skulle sitte her og snakke med meg selv og ikke ha noen som sitter og ser på. Men mellom 3 og 4 views på første stream, det er jeg egentlig veldig fornøyd med også. Men, da er vi kommet hit, og da tar vi hjertet til deg, jo. Da tar vi inn et speil, og da passer det egentlig ganske så perfekt det her som kommer med foreldre og barn. Den er jo helt lik som det er, for det er veldig sånn tenåringsaktig, men close enough. Det er bedre enn de andre her. Og så har jeg en liten sånn plante der. Vi tar den. Oi, den var stor. Kanskje vi skal bare ta den der. Den var egentlig ganske lik uansett. Litt høyere enn det, den som står der, men det får gå. Og så er det samboeren sin krok her. Han har faktisk et sånn lignende stort som det her, som han har arvet etter bestefaren sin. Og så har vi en sånn der sånn puff-ting. Den blir vel kanskje mer lik den der, egentlig. Ja, jeg tror vi tar den der. Bare skifter farge på den til brun. Åh, det var egentlig litt kul farge den ene der. Hvilken var det? Den der? Eller var den ikke så kul? Nei, den var ikke kul. Det var den ikke. Skal jeg bare få snudd den litt mer sånn. Og så har vi en sånn der svær, stygg, rød sofa. Den må jeg gå på farger på. Rød. Blir kanskje veldig lik som den her. Så er den i en 3-setter og en 2-setter.
her. Nå er jeg litt redd for at det blir... Nei, det virker som at det går ganske greit likevel. Jeg tror kanskje at vi setter den litt mer der, for da passer det mer med den veggen. For vi har sånn monsterstort bilde bak sofaen nå. Det er husherren sin sofa og bilder, så jeg skulle gjerne ha gjort noe med dem, men vi har liksom ikke noe sted å ha det, så da blir det bare sånn. Men for jeg endret den, for det er bildet av New York. Ja, da passer det kanskje best med den der, tenker jeg. Så tar vi og forstørrer den litt, som vi ikke skal gjøre, fordi det blir for stort. Men da får den være sånn. Så har jeg samme... Nei, husherren, han har satt igjen en sånn stygt Bombay-bord. Jeg skulle bare ha kastet ut alt fra denne leiligheten her, og bare begynt på nytt. Det hadde vært drømmen min. Det var sett som sånn stygt Bombay-bord. Unnskyld hvis noen av dere ser på her og har Bombay-bord, men jeg liker det ikke. Sånn. Der, og så er det en sånn liten sånn TV-krok inn her. Det blir litt stort mellom der, ser jeg. Men hvis vi tar og så flytter sofaen litt frem, så tror jeg det skal gå greit. Sånn cirka slik blir vel riktig. Oi, nei. Kan du plis? Sånn. Og så har vi en dør inn her nå. Den er egentlig helt inntil der. Altså det blir helt merkelig når du skal lage det... Altså sånn recreate ting i Sims, fordi det er ikke alltid det funker helt som det skal. Så ja, det får rett og slett bare bli sånn som det blir. Jeg tror jeg setter den litt mer der. Den er egentlig litt mer sånn midt mellom de to der. Skulle ønske det gikk an å ha sånn, at du ikke liksom måtte ha en rute på hver. Det hadde vært fint. Men inni den kroken der, så har vi, jeg tror jeg gjør sånn der. Men der har vi et sånn vitrineskap. Det sa jeg sikkert feil nå, men har vi det i spillet her? Nei. Overflater og under mist kanskje. Nei, det kommer seg ikke noe sånn skap her, så da bare setter jeg inn den der. Altså det er egentlig et sånt der skap der hvor du kan ha sånn glass og alt sånt. Overflater, og så skal vi da ha et sånt TV-bord. Tror jeg kanskje at vi bare kan sette inn den der. Den er jo egentlig helt feil i forhold til den som egentlig står der, men det får bare bli. Ikke så skal de her være i samme... Vet du hva? Jeg tror jeg tar slike benker her, da. Nei, de funker ikke helt.
ikke helt sikker på hvordan han skulle løse den her. Vi går rundt på elektronikk, og så under, nei, der. Den er liksom ikke riktig størrelse. Nei, men det får bare være. Jeg gidder ikke å sitte og dille med det. Den skal egentlig være mer svart. Og så har vi en TV oppå der, men den er ikke så stor. Men den er heller ikke så liten, så da får det bli den der. Egentlig så har vi sånn der smådill oppå her, men det... Det vil ikke spillet være med på, så da blir det sånn her. Så har det hvite vegger inne her også. Og så oppå hylla der, så skal det da være en sånn hengeplante. Det er det jo ikke her. Det er så mye jeg skulle ønske kom til det spillet her også. Men da tar vi den der, og så heiser vi opp den. Der, og så setter vi den på kanten der. Den skal egentlig da sirkle nedover der. Det ser så skjult kjedelig ut når vi ser den her nå. Men den her er faktisk veldig mye finere, altså. Jeg lover. Og så har jeg et sånn monsterstort spisebord. Den er svart, så jeg tror kanskje at det bare tar fargevalg på den. Svart. Det blir kanskje den der som er mest lik. Sånn. Det er jo her jeg sitter nå. So that's kind of cool. Og så er det sånne beige stoler. Jeg vil kanskje ganske like de her. Slik. Så her. Og så på den plassen. Der sitter jeg nå. Sitter og streamer til dere. Sånn. Da er den tatt, og så tar vi da en vegg her. Får jeg tatt inn noen vinduer og sånn her nå? Det gjør jeg. Men hvordan vinduene er her da? De er ganske store, og de ligner veldig på de her, men de er liksom ikke like de allikevel. Kanskje jeg bare skal ta... Nei, de blir så feil. Det blir helt feil. Nei, vet du hva? Vi tar de her. De er ikke helt like sånn som de er... Er bak her, men det er close enough, rett og slett. Når du skal bygge ditt eget hus eller noe sånt nå, så er det veldig viktig bud også. Close enough, det tro meg, det kommer dere langt med. Skal vi ta den helt inn der? Og så skal det være en sånn vegg ned der. Sånn og sånn, og så skal vi da ha en dør her, sånn cirka. Kjøkkenet her, det kommer til å bli veldig lite, for det blir feil i forhold til proporsjonene, men jeg gjør mitt beste også. Oi. Jeg tror kanskje vi er nødt til å ta... Nei. Nei, nei, nei. Men da tar vi den der. Og så
Døra er på en måte i linje med de vinduene her, men de blir litt feil når jeg tar dem ned sånn. Så det jeg egentlig kan ta prøve meg på, er jo å prøve å få et vindu over der. For eksempel der. Det går ikke, for da blir døra borte. For det hadde egentlig vært ganske likt, se egentlig. Men ja, da får det bare bli sånn. Kan vi ta ned de her bitte litt, så ser det ikke så dumt ut. I den leiligheten her, så altså min stil er less is more, så det er egentlig ikke mye detaljer her, for å si det sånn. Litt ironisk, siden jeg er som jeg er. Så har vi et sånn grått kjøleskap der. Og så har vi hvite benker. Det er så kjedelig farge prioritet her, så egentlig så friska den der røde sofaen opp. Det er bare jeg som ikke er så veldig glad i den. Fordi det er skinnsofa, og jeg er så sjukt varm. Sånn, tror jeg kan ta de her. Og sette på autobenker, sånn at de blir riktig der. Sånn og sånn. Og så sånn cirka. Midt imellom de to der, så skal det egentlig da, jeg bare tror jeg er nødt til å fjerne de to. Og der skal det egentlig da være en komfyrapparater og komfyr, og den der. Setter vi da den cirka der. Så tar vi og finner de her igjen. Ja, det så litt dumt ut det skillet der nå egentlig, men vi tar og ser om vi får ordna det. Ja, det får bare bli sånn. Det får bli sånn, egentlig så burde det vært litt lenger, men ja. Og så har vi dasken sånn cirka der. Den er vel egentlig ganske lik sånn som den der, egentlig. Åh! Jeg vil ha den der! Ja, da får den bare være der. Og så kjøkkenet her er egentlig altfor lite i forhold til sånn det skal være. Men som sagt, det er vanskelig å få til proporsjoner og alt riktig her. Men inne på kjøkkenet, så er det fliser på veggene her. Det må vi prøve å få til. Og de er jo så basice at de er bare sånn helt vanlige, sånn som det her, egentlig. Nothing special i det hele tatt. Tror kanskje jeg tar de der istedenfor. Ja, jeg prøver med de her først, og så bare setter den der, så ser jeg hvordan den ser ut i forhold. Overflater, og så tar vi sånne der. Setter vi på autobenker. Sånn, og så skal det egentlig ikke være noe over der, men jeg bare setter noe over der, fordi det ser så dumt ut med det mellomrommet der. Og så har vi da de der, og så skal det da være en sånn liten en over der. Da ville ikke den være med, selvfølgelig, for det hadde jo vært altfor enkelt, ja. Sånn. Der, og da må vi ha en sånn apparatting. Den er sånn cirka sånn. Nei, vet du hva, jeg tror jeg tar den her, ja. Den blir mer riktig i forhold til hvordan det ser ut. Looks good, looks good. Og så ser jeg nå at det skal være fliser bortover hele her, og jeg tror jeg tar de her. Sånn.
I hjørnet der så har jeg en mikro. Som jeg egentlig bare bruker når jeg har vært på jobb. Den er grusomt stor, da. Men ja, det får bare gå. Og her så har jeg noe sånn der ja, det er vanskelig å forklare, men det er noen sånn pyntegreier av noe slag. Så da bare setter jeg inn en liten blomst i hjørnet der. Og så har jeg sånn tjærebrett og sånne ting her. Og så har vi jo ikke noen ting på veggene her, fordi vi har ikke lov til å ta det opp. Men jeg har jo en sånn liten fjøl på, som står inntil veggen sånn der. Den skal være litt lysere, slik. Så har vi en kaffemaskin. Er den under apparater, eller? Tar jo opp hele greia. Ja, det er bedre med den der, da. Kanskje den. Jeg får ikke satt den der hvor jeg vil ha den. Ja, men da får den bare ta opp hele benken. Det er helt greit. Der. Da tenker jeg at det her er mer eller mindre klart. Altså, det er ikke mye detaljer jeg har egentlig. Og det er egentlig masse rot og sånn nå, så jeg gidder ikke å vise dere. Men jeg kan prøve å få til det på en blogg en gang. Så hvis jeg husker det, og hvis jeg gidder. For da må jeg rydde ganske mye. Så vi får se. Sommer betyr mye jobb for meg, og da betyr det at det ikke blir så mye rydding. Men så er vi da kommet til badet. Den tror jeg nesten at jeg er nødt til å bygge litt as we go, fordi vi har en hjørnedusj, og det finnes ikke i Sims. Da må jeg ha CC. Og jeg orker ikke å begynne å lete etter det nå. Så jeg tenker at vi da setter inn den. Kunne kanskje satt den sånn. Nei, det blir dumt. Jeg tror vi setter den sånn, og så bare har vi en sånn liten der. Jeg vil egentlig den her ganske lik den vi har der. Og så har vi da vaskemaskinen ved siden av der. Vaskemaskiner er det jo fortsatt ikke i Sims. Men der kommer jo den derre EcoStash-pakka som kommer til neste år. Og for sånn jeg har skjønt det, så kommer det da vaskemaskiner til den. For da tror jeg vant det der valget. Så da bare later vi som at det her er en vaskemaskin. Den er hvit, så kanskje vi heller skal ta en annen. Vi tar fargevalg på den. Hvit. Egentlig ingen av de er så fuka, men vi tar den. Jeg kjenner egentlig jeg er veldig spent på den EcoStash-pakka. Det her går ikke helt. Jeg må gjøre opp litt. Dusjen kan ikke være der. Fordi det som er Døra er så dumt plassert. Den skulle liksom vært litt mer inn der. Sims, why so? Sensurerte meg selv akkurat der for at det ikke skulle høres igjennom. Sånn. Jeg blir knøttlite bad, da. Det blir jo ikke riktig i det hele tatt. Men jeg tror jeg bare tar og så jukser bitte litt. Og så tar jeg den der. Og så tar jeg den sånn der. Altså, egentlig så er jo døra er liksom mer borti her. Men det får bare bli sånn som det er her nå. Da kunne jeg egentlig hatt den dusjen jeg hadde der. Men det er ikke så vanskelig å finne igjen den. Ja, vi tar den. Sånn. Og så står toalettet inne i hjørnet her. Og så har jeg da noen sånne skittentøyskurver ved siden av der. Hvor er det det jeg runder av? Der. Å, da glemte jeg en på soverommet, forresten. Skal være en skittentøyskurv sånn cirka der. Og så kan vi ta litt detaljgreier her nå.
For det var så typisk meg å ha en sånn oppå der. Det blir viktig da nå, ja. Ja, og så har vi da en stor og en liten, liten her. Da kan vi egentlig bare ta den, og så tar vi den der ved siden av. Ikke helt likt, men close enough. Egentlig så er det en sånn liten kurv der også med dopapir og sånt, men det går ikke på grunn av den pikseløsningen jeg måtte gjøre her. Og så trenger vi en dør der. Badet er egentlig litt for stort, ser jeg nå. Så da bare flytter vi det her litt fram. Da kanskje det funker med sånn jeg tenkte allikevel. Den skal være der, og den skal være sånn cirka der. Og så tar vi da inn den, for den forsvant når jeg drev med det her. Det står fortsatt litt for stort, men det får gå. Og så tar vi da en liten fiksløsning her, sånn at vi får inngangsdøra. Sånn. Da blir det en sånn liten black spot bak der. Ja. Altså, det skal egentlig være en halv rute cirka inn her, så da får vi bare ha det sånn, fordi hvis jeg tar da den inn der, så blir det veldig trangt. Det blir litt urealistisk. Men hvis du søker på kurv her nå, i rot. Nei. Du kan ta den der. Det skal liksom være en sånn kurv da, med dopapir og sånn i. Sånn. Og så kan vi da ta en sånn, litt sånn speil her. Jeg tror jeg er nødt til å sette den litt nærmere der. Og så setter vi inn en sånn mini der. Sånn. Det ble egentlig litt for langt. Det hadde bare vært så fint hvis alt bare kunne ordne seg her. Vi har egentlig en sånn der lignende skap som kom i foreldre og barn, så tror jeg egentlig bare tar og finner den under pakker. Foreldre og barn finner vi der. De her var det jeg tenkte på. De har det egentlig to stykker av, men det tror jeg ikke at går så veldig bra her nå. Setter den så langt som mulig inn der. Det gikk ganske greit, det. Der. De ligner egentlig veldig også på de skapene som vi har, faktisk. Litt annerledes. Same, same, but different. Bare fjerne den, og så har vi et sånn svært speil der. Ikke som den, men kanskje litt som den her. Så tar vi den opp så langt det går. Den der delen her skal jo egentlig ikke stikke ut, men jeg får ikke gjort noe særlig med den. Og så er det de samme flisene som på kjøkkenet her. Oi, nei, jeg skulle ta den. Hvor ble badet mitt der? Tar jeg. Slik, og så er det like kjedelige fliser på gulvet. Trenger vi noen hvite fliser. Sånn. Jeg skal sette inn lys og sånn også, men det kommer. Her så har jeg da et lignende skap som jeg har i soverommet. Håndgangene blir egentlig veldig store i forhold til hva som er vanlig, men igjen, det er Sims. Jeg får ikke gjort noe med det. Og så er det like kjedelige vegger som inne her, så det er kvitt. Sånn.
Så er det, det er det samme skapet som er inne på soverommet vårt. Den skal egentlig være 3 bredder lang, men det lar seg egentlig ikke helt gjøre. Men vi kan ta og flytte den dit, og så flytter vi den etter. Nei, nei, det går ikke. Det funka ikke helt sånn. Men det jeg klarte å gjøre feil nå, var jo at jeg skulle ha satt inn sånne hyller og sånn i skapet før jeg lukka det igjen. Kan vi ta de her? Sånn der. Så er det egentlig sånn sko hyller under her. Slik. Sånn, og så setter vi inn det der speilet igjen. Dere som sitter og ser på, fortell meg gjerne hva dere gjør annet enn å se på livestreamen min i kveld. Hva har dere gjort i dag? Hva skal dere etterpå? For jeg er jo snart ferdig her nå. Så det er egentlig bare igjen den boden her nå. Den er jo ikke så stor som det her. Men fordi det som er greia, er at det er en gang her, på en måte. Men den er i fellesarealet, så den får ikke jeg brukt. Altså, jeg får brukt den, men det er liksom ikke i leiligheten min. Så det jeg gjør her, er at altså, det blir så feil proporsjoner, det her. Så fordi vi har liksom sånn halve rutene. Hei, Malin! Hyggelig at du stikker innom òg. Er du ferdig med å pakke, eller? Der. Og så har vi da den der. Fine skap. Elsker ideen. Det er egentlig en veldig kul idé, det her, altså. Kopier den gjerne. Kopier den gjerne. Det har jeg ingenting imot. Jeg fikk egentlig ideen etter første gang jeg lagde den challengen her for meg selv, fordi jeg kjedet meg. Jeg tror det var jula eller noe sånt nå. Du har ikke motivasjon til å pakke. Det skjønner jeg. Det skjønner jeg veldig godt. Jeg hadde ikke orka å sitte og pakke, jeg heller. Jeg er sånn som pakker sånn 5 sekunder før vi skal dra. Så da så drar jeg aldri ut på noen ting. Så enkelt er det med det. Men vi har jo sånne der hyller i den boden der. Jeg orker ikke å sitte og lete etter de der hyllene en gang til, så jeg bare gjør sånn som jeg gjorde på soverommet. Jeg tar de her. Og så er den her egentlig litt bredere, så da bare gjør vi sånn der, for der har jeg sånn varmtvannstank. Og så er det sånn av en eller annen grunn, jeg skulle ønske at varmtvannstanken sto der istedenfor der, men den må oppstå der. Og da bruker den opp unødvendig plass. Så ja. Og det er møkktrangt inne der. Men det som er at det er veldig varmt inne der pga. varmtvannstanken. Derfor er det helt gull å tørke klær inne der. Fordi vi har jo ikke stor leilighet, som dere ser her. Så det er egentlig veldig fint. Skal prøve på idé neste gang du spiller Sims. Det burde du. Tommel opp for det. Og jeg er søt. Takk for det. Jeg sitter her svett og Ja, fint. Men hva er det du skal ha som en varmtvannstank her, da? Og så bare sette noe sånn derre greisjus her. Og så er det ikke noe som kommer på jobben. Som vi kan bruke. Vis alt. Det er egentlig veldig mye som kommer med den pakka. Jeg lager min egen leilighet. Jeg begynte egentlig med en annen challenge først, men det var så rar form
for på den greia, så jeg kutta den ut, og så kom det et seerønske med å lage min egen leilighet. Så det det jeg driver med nå. Så jeg bare sletta alt det som var der fra før, og så begynte jeg da på nytt, ja. Så sånn det med det. Vet du hva jeg har glemt i hele leiligheten her? Lys. Det skal vi få fikse. Men det som egentlig lignet mest var jo den der her, men den var så innmari stor. Og det er jo vann da. Så ja, close enough. Ja, det går bra. Og så har jeg sånn bare, altså det er så mye som jeg har i leiligheten min her som mest sannsynlig kommer i ekostasj. Jeg vil ha den pakka nå. Men den kommer ikke før i 2018, så varmtvannstank, ja, det er close enough. Altså, det er vann. Ja. Hei, Annette! Hyggelig at du kommer. Jeg bygger min egen leilighet, så dere kan få et overblikk snart, fordi jeg er faktisk snart ferdig. Det er ikke så veldig mye igjen her, faktisk. Jeg har en ganske liten leilighet. Men jeg har en litt detaljer, sånn blomster på bordet og sånn, så jeg kan jo egentlig bare zoome ut her nå. Så det er litt sånne black spots her, for eksempel her, og så er det litt i forhold til hvordan bygging i The Sims er. Det er litt vanskelig til tider, for jeg skulle gjerne hatt halvruter i stedet for hele ruter. Så derfor så da blir da den... Jeg kunne jo egentlig bare flyttet. Men da blir det feil i forhold til døra. Det er det som er problemet her. Men vet du hva jeg gjør? Jeg flytter den ned dit, og så flytter jeg den ned dit, for da blir det mer riktig i forhold til sånn det er her, og så flytter vi. Nei, den skal ikke være sånn. Rommet her blir så stort, så det skal du egentlig ikke være. Setter vi den sånn, og så setter vi den slik, og så blir da det der black spot. Altså black spot er i den sammenhengen her, ikke den YouTuberen jeg sitter og snakker om hele tiden, men sorte områder som jeg ikke bruker til noen ting. Å bygge en leilighet er ikke noen dum idé. Det prøv gjerne det. Det er faktisk veldig vanskelig å tro det eller ei. Da må jeg bare flytte over de her. Ja, Nett, hvis du lurer, det her er varmtvannstanken min. Jeg har ikke noe sånn hemmelig lab i boden vår. Ja, det her blir en sånn black spot ting, vi sier det sånn. Til dere som driver spammene på Messenger, takk skal dere ha. Jeg håper dere ser på det her. Jeg bare flytter den, fordi den kom litt gjennom veggen der. Hemmelig lab, ja. Det hadde vært så sykt gøy! Kanskje jeg skal ha det som neste challenge etter Rise to Riches. Altså sånn der, hva er det etter igjen? Den der MATLAB-tingen. Jeg ser det liksom for meg, men ja, jeg husker ikke hva det heter. Så det får bare være sånn. Sendte den vel egentlig feil, takk. Altså, det var noe jeg fikk på Messenger. Det blir litt mye å sitte med det her, og samtidig drive med Messenger samtidig, så jeg bare kobler ut den. Men det jeg også egentlig litt har lyst til, er å ta Prison Challenge. Men jeg har ikke lyst til å kopiere James helt, så vi får bare se om hvordan det blir med han. Hvordan ser det egentlig ut her? Jeg tror vi har brun panel. Brun panel tror jeg er ganske riktig. Pakker mørkebrun. Altså den er veldig, altså den er liksom sånn som den fargen der, bare at det skal være sånn bortoverpanel. Men ja, close enough. Close enough. Og så bortover her da, så er det sånn der svalgang. Sånn som, ja, sånn gang for dem.
Slik, men den veggen der skal egentlig være litt lenger bort, fordi vi har en sånn der lampeting der. Da skal jeg få satt inn noen lamper i den leiligheten her. Lys og vegglamper. De skal ikke være mørkebrune. Det er kanskje like som de der. Ja. Så skal det egentlig være en markise her. De finner jeg vel under der, men da er det sånn bare stygge. Altså sånn som de her. Eller de her. Nei, nei, vi dropper markiser. Det kan vi ikke svare på. Mener du den der MATLAB challenge-greia? Breaking Bad! Er det, vet du? Kanskje vi skal prøve å få den sånn, men det tror jeg blir litt vanskelig. Så jeg tror det blir med ideen her. Jeg får veldig mange ideer mange ganger, så ofte så jobber hjernen litt fra meg, så jeg må alltid huske å skrive den før jeg glemmer det. Og ofte så snakker jeg meg bort, sånn som jeg gjør nå. For nå har jeg glemt hva jeg egentlig skal her. Men vi skal sette inn noe bord og sånn. Hvilken farge du har på veggen ute? Jeg trodde du visste det, du som er så stalker etter når grilla kommer ut, hvis det ikke kommer ut, liksom. Var det ikke også du som sa at jeg vet hvor du bor? Som flika meg ut totalt. Ja. Vi har noen sånne stoler. Can't wait for new challenge. Me neither. Altså, jeg elsker Rags to Riches. Så den skal få lov til å bli gjøres ferdig. Men jeg har så mange ideer for den kanalen her. At det blir... Det skal nok bli en god del challenge, for å si det sånn. Og til uka så kommer det også litt ikke-sims, faktisk. Det tror jeg blir litt morsomt. Jeg gleder meg egentlig veldig til det. Don't tell, I won't. Jeg skal ikke si noe mer. Sånn. Det skal egentlig stå litt mer borte her. Jeg må bare flytte den, for ellers så kobler den seg inn til der. Jeg er litt redd om verandaen er egentlig litt for stor i forhold til hvordan verandaen vår ser ut, men det får gå. Så skal de ha litt mer ut. Nå er jeg på den her detaljgreia mi her. Sånn, og så har jeg faktisk noen sånne der lamper. Sånn som det her ute. Da har jeg også gangen, som en av dem der hater. Totalt, for han driver å flytte på dem hele tiden. Og jeg digger det, fordi jeg elsker å plage naboer. Jeg er ikke redd for at naboen min skal se den streamen her, fordi alle er sånn pensjonister og alt det der, så ja. Men inne her, kjøkkenet er som sagt litt mindre enn det er i virkeligheten, fordi bygging i Sims er retard. Og der har vi en sånn liten, sånn som det der, men den er egentlig litt stor, men den ligner mest. Og over spisestuebordet her, så har jeg faktisk ingenting. Men jeg vet ikke om dere ser det bak meg her. Hei Markus, nattstreamet Cassie, kan ikke bli bedre. Det er hyggelig. Begynte streamen der litt sent, så jeg er egentlig snart ferdig også. Jeg kjenner jeg begynner å bli litt sliten. Den skal liksom henge i... Og så nei, dere ser jo selvfølgelig ikke det. Jeg gidder ikke å begynne å flytte PC opp, fordi ja, det blir styr. Men til dere som har kommet inn nå, jeg sitter her. Her sitter jeg nå og vinker til dere. Ja. Men her så skal vi ha noe rot oppå... dekorasjoner. Vi skal ha lampe, så skal vi ha blomster. God jul, sier bare jeg. Der også, men det er vel ikke noe sånn telys og sånn, for jeg har masse sånn telys og sånn fine ting. Det har vi vel ikke her.
Oi, det har jeg faktisk glemt inn på badet. Det får jeg nesten bare ta sånn med en gang før jeg glemmer det. Det tar vi da. Jeg har jo ikke sånn dorullholder, for det er liksom her, da. Men en sånn ting til å tørke hendene dine med, det har vi jo. Så den kan vi ta der. Den er egentlig på den sida der, men jeg får det ikke til å bli riktig i forhold til sånn det er. Så kanskje hvis vi flytter den der, så sletter vi den. Så flytter vi den der, ja. For det er liksom en sånn glippe der, hvis dere skjønner. Inne her så har vi spotter som har ryker, så jeg ser ikke meg selv når jeg skal stå og sminke meg. Derfor bruker jeg egentlig ikke noe sminke. Så, ja. Og så har vi inne her, så har vi slike spotter som det her. I begge veier, som også ryker, så vi ser ingenting i gangen. Inne her så har vi sånne her. Altså, det er litt danseplass mellom her, fordi det skal egentlig være mye mindre, men halvstørrelser og ruter, bygging, retard, ja. Kort oppsummert. Dekorasjoner er det ikke noe jeg kan bruke her. Dere lever som vampyrer, skjønner jeg. Ja, jeg er hemmelig vampyr. Altså, jeg tror ikke jeg kommer til å finne noe lignende av det jeg har der. Fordi det er liksom sånn telysting og sånn, duker og det er jo ikke Sims, av en eller annen grunn. Men ja, da er vi egentlig ferdige her, faktisk. Skal bare legge inn en liten detalj her. Sekk, ja, det er det jo ikke. Jeg husker ikke hvor jeg finner den sekken. Men samboeren har en sånn sekk stående der. Det skal vel være inne på dekorasjoner her et sted. Men jeg husker aldri hvor jeg finner den. Det er veldig lite. Ja, vi har rød sofa i real life. Hater den så sjukt. Der er sekken. Altså, det som er greia her, er at de store bildene her, som du ser her, og sofaene og stuebordet og det monstersvære bildet her, det er huseier sitt. Så det får vi ikke gjort noen ting med. Leiligheten vår er faktisk veldig mørk, så vi er vampyrer. Men vet du hva, da tror jeg faktisk vi er ferdige. Skal vi prøve å flytte gjennom Sim her, og så skal vi gå gjennom hvordan det ser ut. Det var egentlig litt dumt at jeg kasta ut en familie som bodde her, for jeg kunne egentlig bare ha flytta inn dem også. Ja. Sånn går det når du ikke tenker deg om. Men jeg må bare si at jeg syns det er veldig hyggelig at jeg har hatt jevnt tre seere gjennom hele sendinga. Selv om det var veldig seigt. Det meste vi har vært på, faktisk fire. Og det var bare helt fantastisk. Fantastisk. Lage en ny husstand, men hvordan får jeg lagt inn husstandadministrasjon? Jeg husker ikke helt hvem jeg kasta ut, men vi bare tar noen som er rike. Bjergsen, kanskje? Nei, vi tar noen som har ikke spilt, men der er vel bare alle på 20 000. Det er litt kjedelig. Men mye koster en leilighet. Bear, du skal flytte inn der. De må ha råd til den leiligheten her. Oi, shit, de var mange. Sånn. Da går vi inn der. Nå er jeg spent. Jeg kan gjerne ta en vloggerunde med leiligheten, men det blir ikke nå, for det nå er det så sykt rotete her.
Jeg har faktisk planer om å begynne å vlogge litt, og endelig fått til facecam, så det blir litt av det til uka. Og så blir det litt ikke-sims til uka. Så på onsdag så kommer det en ikke-sims-episode. Så det gleder jeg meg veldig til. Det er litt artig spill som jeg har prøvd meg på. Men jeg skal ikke si noe mer enn det. Å, herregud! Ikke glem å betale husleie i tide. Vi skal ikke spille med det her, så det går helt fint. Hva betyr det her? På egen hånd av blanket. Hvorfor får jeg... Ok. Men, der. Og så går vi ned her nå. Å, det går så sakte. Det går så sakte. Sånn. Åh, Gud. Ok. Så her. Oi, jeg ser at jeg glemte å sette igjen en sånn der paraplyting i hjørnet der. Men det står der. Så har vi badet. Som ser sånn ut. Det er ikke med det sluket der, men det kommer på grunn av leiligheten. Og så har vi en sånn liten bod inn her, som jeg har i den bilen her, så har jeg en sånn hemmelig MetLab. Jeg har ikke det. Sier det sånn. Og så er det da... Se, hvorfor vil ikke... Og så er det da soverommet. Med masse mer rot enn det dere ser her nå. Fordi vi har vært litt late på ryddingen det siste. Og den stolen jeg har inne i virkeligheten, den elsker jeg. Vi har ikke sykehustråler på soverommet, men jeg må laste ned masse CC hvis jeg skal få det mer eller mindre likt, og det gidder jeg ikke. Fordi ideen jeg hadde med den bilen her, det ble ikke helt sånn som det skulle. Men den der tralla kom jo med foreldre og barn, da, så det er jo faktisk skittentøyskurv. Så her har vi kjøkkenet. Det er mye mindre enn det det er her. Og så er det da lille kontorplassen min som skulle ønske så ryddig ut. Og så sånn cirka sånn det ser ut her ute, så ser det ut. Vi bor jo i byen, så vi har jo utsikt, og det er ganske digg, fordi dere ser der hvor den trappa er rett fram der. Altså det er sånn cirka sånn jeg kan se butikken da. Så det er ganske digg. Jeg ser bokstavelig talt inngangsdøra til butikken. Men det var hele leiligheten. Det var no biggie at all. Men jeg tror kanskje at jeg bare skal... Fordi det her kommer til å irritere meg hvis jeg ikke setter en sånn paraplyting der. Altså, det som er at det er veldig lite dill i den leiligheten her. Og det merker du sikkert på bildene mine òg. At jeg har ikke mye dilldall og pynt og tull, men allikevel detaljorientert, hvis dere skjønner. Altså, det skal på en måte se realistisk ut, men ja. Og jeg skulle ikke tro at jeg har en stil når man ser hjemme her også. Fordi, ja. Men hvor er det vi finner sånne paraplytinger? Var det? Nei, det er ikke den. Det er kanskje ikke noe sånn paraplygreie her. Jeg vet liksom ikke helt hvor jeg kan tvinne det eventuelt. Det her har jeg glemt litt på badet. For det har vi jo. Vi har jo såpe. Of course. Sånn, og så har jeg en sånn liten sånn planteting der òg, kom jeg på. Jeg dør i halsen nå, for jeg er så tørst. Sånn, og badet er hvitt og forferdelig. Her er de der greiene dere vil lette etter i stad. Ja, men da får det bare være.
Det får bare være. Så jeg tar den først. Nei, det ser bare dumt ut. Jeg tror ikke det er noen sånn paraplyting her, da. Vi kan jo sette igjen en sånn stumtjener der, da. Så blir det i hvert fall litt i det hjørnet der. Og så har vi vel for så vidt også et sånn gigantisk mongosvært bilde der òg. Sånn! Da ser gangen litt mer riktig ut. Da tror jeg egentlig ikke at det er noe mer jeg har glemt igjen her nå. Altså, jeg har en duk på bordet der, men det er jo greit. Jeg skal bare se om samboeren er borti der enda. Og de er der enda. Det er bare kjipt om han plutselig hadde kommet inn her nå, så sitter jeg og snakker for meg sjøl, og så hører jeg ikke at den kommer, fordi de her er så lydtette. Kjøpt meg nytt headset som det er innmari god lyd, men de er veldig lydtette, så dersom jeg sitter og snakker høyere, for ellers så hører jeg meg ikke selv, og det er litt ekkelt å snakke da. Men har du noen ideer om hva mer du skal gjøre her, eller? Fordi nå tror jeg egentlig at vi er ferdige her, for ellers så bare avslutter jeg streamen her nå, hvis dere ikke kommer med noen ideer nå. Nei, ingenting. Skal jeg være ærlig, så er jeg egentlig ikke helt sikker på hva mer jeg kan finne på her. Kunne kanskje ha gjort noe med det her, da. Fordi det så jo bare helt mongo ut. Jeg er ikke helt sikker på hva jeg skal gjort der, men nei. Den ligner litt mer på den vi har, men samtidig ikke. Men jeg tror vi bare bytter ut den med den. Sånn. God natt, Malin. Jeg tror egentlig at jeg kommer til å avslutte her nå uansett, fordi jeg kjenner jeg begynner å bli skikkelig sliten. Jeg har vært på jobb i hele dag, og det har vært mye styr, så jeg begynner å få litt sånn småvondt i huet, faktisk. Og jeg koker vekk her. Men da ses vi på mandag. Da blir det Rags to Riches istedenfor Grilla. Jeg håper dere tilgir meg for det. Og ja, jeg har egentlig ganske planer for neste uke, så jeg gleder meg veldig til det. Så ha det bra! Takk for at dere så på her i kveld. Ha det!